Ja, ett ord till att tanke. Du har säkert hört detta ordtaket, like som to dråper vann. Går det an å være så lik, men allikevel så ulik? Jeg tenker på to av Jesus' disipler, som var ganske lik, men allikevel så ulik. Og da tenker jeg på Peter og Judas Iskariot. Men hvorledes kunne de være så lik? Jo, begge to de sviktet i prøvelsens stund. Begge fornektet Jesus. Peter han forbannte seg selv på, jeg kjenner ham ikke. Og du kan tenke deg om du som kristen skulle si det om din kjære frelser, at du ikke kjenner ham. Eller forbannte deg selv på at du ikke ville ha noe med ham å gjøre. Men hva skulle vi si om Judas Iskariot da? Den ene var jo ikke bedre enn den andre. Judas Iskariot, han solgte sitt vennskap for 30 sølvpenger. Og så forrådet han Jesus med et kyss. Jesus sa til Judas Iskariot, forråder du din venn med et kyss? Ja, de var ganske like. Men de var også like på et annet område. For begge to ble jo bedrøvet over hva de hadde gjort. Peter, når han hørte hanen gale, og minnes Jesu ord, du kommer til fornekte meg tre ganger, Peter. Da sprang han ut. Han var dypt bedrøvet over at han hadde sviktet i prøvelsens stund. Men hva skal vi si om Judas Iskariot? Var ikke også han bedrøvet? Ja, kanskje han var enda mer bedrøvet enn Peter. For Judas Iskariot, han falt ned i bedrøvelsens brønn og kom aldri opp derifra. Her slutter likheten. Og ingen beskriver det bedre enn Paulus når han sier i 2. Korinterbrev 7:9. Så gleder jeg meg nå, ikke over at dere ble bedrøvet, men over at dere ble bedrøvet til omvendelse. For dere ble bedrøvet etter Guds sinn. For bedrøvelse etter Guds sinn virker omvendelse til frelse, som ingen angrer. Men verdens bedrøvelse virker død. Judas Iskariot hadde en bedrøvelse efter verdens sinn som ikke forstår Guds sinnelag, men i stedet vender seg bort ifra Guds rike. Jeg vet ikke, når jeg jobbet i evangeliesenteret i Oslo, eller kom dit i slutten av 1990-tallet, så husker jeg det de hadde møter i Blåkors. Og der var det alltid stappfullt med folk. De sto oppover langs veggene. Men det jeg lå merke til der, det var en ung kvinne som sang sangen om Jesus. Hun hadde skrevet sangene selv. Og jeg vil si at hun var virkelig salvet. Jeg tror jeg hørte henne 2-3 ganger, og så forsvant hun plutselig uten at jeg tenkte så veldig mye på det. Men et par år efter så treffer jeg igjen denne kvinnen. Og da fortalte hun at hun ikke følte seg verdig til å ta gitaren fatt, eller å synge om Jesus, eller om vittne om Jesus. Fordi at hun hadde blitt så bedrøvet. Jeg tror det er mange kristne som har det slik at når vi liksom svikter i prøvelsens stund, så kjenner vi oss ikke verdig. Jeg vil si det at Peter, det var en som var lik Peter. Og det var den bortkomne sønnen. For begge to hadde bedrøvelse etter Guds sinn. Den bortkommende sønn, han vendte hjem han. Men han hadde ikke høye tanker om seg selv. Jeg er ikke verdt til å kalles Guds sønn. Jeg er ikke verdt til å kalles din sønn, sa han til sin far. Men vet du hva, far? Han sto der med åpne armer som gutten aldri kunne tenke seg. Og så ser han på sine engler, så sier han, ta av han de skittne klærne, og så ikler han rettferdighetens kappe, en ring på hans hånd. Slik er Gud. Selv om vi feiler, så står han der. Kom til meg alle som strever og har tungt å bære, så skal dere finne hvile for deres sjeler.
Vet du vad Gud sa, eller Jesus sa, den här lamme mannen? Han säger det så här. Det är lätt att tillge. Vad är lättest att se? Dina synder är dig tillgivet. Eller att se, stå upp och gå. Varför ska vi göra det vanskligt när Gud har gjort det lätt? Så är du här ikväll och känner kanske du har sviktat på ett eller annat område. Om inte du får det till. Han står där med utsträckta händer som han stod den dagen när den bortkommande sönen kom igen. Jag ska synga till slut här en sång som kanske minner oss på sådana tankar. Jag har egentligen kallt sången för Guds kärlighet. Det har jag nästan gjort med alla sångerna mina. För Gud han är kärlighet. Han är en tillgivande Gud. Kan du ta gitarren lite ned? En dag du vandret med Jesus. Han holdt deg så trygt i sin hånd. Så valgte du selv det du ville. På brød sønda kjærlighets bånd. Kjærlighet, det alltid vi nå. Hvor enn du går, ja hvor enn du står, Guds kjærlighet, det alltid vi nå. Nå vandrer du ensom alene, et smerte du kjenner så dyrt. Men Jesus han står der og venter på veien til himmelens land. Ja, hvor enn du går, ja, hvor enn du står, Guds kjærlighet er alltid vi nå. Hvor enn du går, ja hvor enn du står, Guds kjærlighet er alltid vi nå. En dag jeg i korset meg bøyde, mitt liv jeg til frelser en gang. Han frelste mitt fredløse hjerte. Det var nåde så underbar. Ja, hvor enn du går, ja, hvor enn du står, Guds kjærlighet er jeg.